Hjertelig velkommen, folkens, til en ny runde på ANF, all norsk fotball. Fotball-EM spesial. God dag, Markus. Du er litt rande lav. Har du skreket mye natt, eller? Jeg hører deg litt dårlig. Du hører meg dårlig. Hører du meg bedre nå, eller? Nå er det veldig mye bedre. Åpningskamp I går, Tyrkia-Belgia. Det ble kalasseier til Italia. Ja, Italia var gøy å se et offensivt italiensk lag. De jo normalt et veldig defensive I mesterskap. Og, så at, det var veldig gøy, og de var totalt overlegne. Ja, altså Italia, altså... Det veldig mange som glad, av en eller annen grunn så det veldig mange som glad I italiensk fotball. Jeg en som ikke det, for jeg synes ofte at, som du sier, at det italienske lag har en tendens til å spille utrolig defensivt. Landslaget har gjerne vært sånn at du skårer dem 1-0 etter 2 minutter, så sikrer dem det til kampen ferdig, og det pleier de gjerne å klare også. Ja, for det første så må jeg si at det fantastisk deilig at det endelig I gang med et mesterskap igjen. Og så må jeg si at Italia imponerte, altså de dominerte jo hele kampen egentlig. Var jo uheldig å ikke lede til pause. Og så I andre omgang så kjører de jo fullstendig over Tyrkia, så det var gøy å se at de, det som du sier, at de gjør det ene og så legger de ut av bolten. Her gikk det på 2-3. Det var artig. Men altså, tror du det var Tyrkia som var svake, eller var det Italia som var gode? Tyrkia var egentlig ganske gode det siste, så jeg må nå fremheve Italia her. Jeg liker, vi fremhever offensivt. Ja. Altså, jeg har jo egentlig ikke sett på... Jeg har egentlig ikke sett på Italia som en av dem, kanskje gullfavoritt, altså en av dem som kommer til å ta gullet, men og jeg anser jo egentlig også at det mange ligaer som bedre enn den italienske. Vi har jo sett til eksempel at mange litt sånn avdanka spillere fra Premier League, når de går til Italia, så herjer de I den ligaen, så, men som kollektiv, der de gode. Nei, men vi må ikke glemme, altså, Egil, at vi jo, altså, det forskjell på å spille på landslaget, der du kan plukke sammen de spillene du vil ha, nå spiller jeg I en liga, og jeg tror maskinen har noe på gang, men at de skal vinne gull, det jo, det ikke sikkert. Det, nei, men det meldte seg litt på en måte. Jeg synes det med internettet veldig, og jeg synes det var utrolig gøy å se, og akkurat det her at de var så offensive på og liksom ville score flere mål, det liker jeg når lag vil. Italien ikke noe som alltid gjør det. Altså nå har vi jo tre kamper I dag. Vi har Wales mot Schweiz, vi har Danmark mot Finland, og vi har Belgia mot Russland. Hva tror du om resultatene I de kampene der? Nei, jeg tror at Danmark og Finland jeg ganske overtyget om, egentlig. Hva med Wales og Schweiz? Altså, Schweiz jo egentlig et ganske bra landslag. Ja, normalt så vinner Schweiz, men du vet aldri med Wales. Geeks har fått noe med laget der. Altså, de har litt punch, så at det fort kan bli ur der, det tror jeg faktisk. Ja, altså det noe med det du sier det. Altså, Wales det jo ikke akkurat et lag som vi forbinder med å være med I mesterskap ofte. Men de var gode, var det siste EM eller var det VM? Nei, det var vel siste EM som kom de ikke helt til semifinalen, mener jeg? Hva sa du en gang til nå? Wales I forrige EM kom de ikke helt til semifinalen, hvis ikke jeg husker helt feil.
Det kan sikkert stemme. Jeg tror du har bedre info enn hva jeg har, faktisk. Det stemmer ikke. Men da hadde de også en Bale som var Christian Bale som var i toppform. Nå har han noe mer golfform, så du tror altså kanskje med en uavgjort mellom Wales og Schweiz. Du tror at Danmark slår Finland, det tror vel i grunn jeg også. De burde gjøre det. Hvis ikke så det vel full kaos i Danmark i natt. Danskene er jo de bør være hakket bedre enn Finland. Og så har vi en veldig spennende kamp da, som jeg synes, og det er Belgia-Russland. Altså jeg anser det at det her er siste sjansen til den gyllene generasjonen som Belgia fikk fram. Jeg anser at skal du vinne noe gull, så er det nå, eller så skjer det ikke. Nei, det er jeg enig med deg. Men samtidig så må jeg si at Russland har jo fått, altså etter at han nye trener tok over, så har faktisk Russland vokst veldig som lag og nasjon. Så jeg er ikke helt sikker på, det blir i hvert fall ikke enkelt for Belgia, det vil jeg si. Jeg er på øye der også, egentlig, for at Russland er... De spilte jo veldig god fotball på hjemmebane i VM. Da var de ordentlig morsomme å se på, og de skåret jo mye mål i kampene sine. Men så hadde de jo litt strul etter det, og så tok han den nye treneren over, og han har virkelig fått fasong på laget. Jeg så et reportasje om Russland faktisk, der han samlet kollektivet og vil at kollektivet skal prestere, kollektivet skal holde sammen, og så har de jo han den gamle gode Suba på topp, som man vet aldri, vet du, med Russland i dag. Nei, og så er det jo, altså, det er ikke til å komme ifra at en spiller som Eden Hazard, for eksempel, som var knallgod frem til han gikk til Spania. Etter det så har han jo blitt bare en skygge av seg selv. Men de har jo mange andre stjerner, altså Lukaku har jo gjort det veldig godt i Italia. De Bruyne er jo kanskje en av de, altså er vel topp tre av de beste midtbanespillerne i verden. Det er mye snadder i laget, men det er en del av dem som begynner å dra på året, så ja. Jeg har jo satt dem som en outsider. Jeg føler at de er en av de tre som kan vinne EM, men det er som du snakker en del om det med kollektivet, og det er vel egentlig det som har sviktet Belgia i de to foregående mesterskapene, som har gjort at de ikke har vunnet, for de har visst tendenser, mener jeg, til at de har vært gode nok til at de kunne gått hele veien, men så blir det litt for mange stjerner, og litt for mange som skal vise hvor gode de er, og dermed så svikter kollektivet, og det er jo en lagsport. Det er det, og det er liksom det jeg har. Altså, jeg kan bare si, om jeg bare tar meg selv, da, altså, jeg hadde aldri skått så mange mål hvis ikke jeg hadde hatt gode medspillere, for at jeg kunne ikke drible noen, jeg kunne ikke løpe fra noen, men inni 16 meter, der var jeg god, og der har du litt Suba i Russland, til eksempel. Altså, han må bli fødda med boller, innlegg, og han er jo en belte inni 16 meter, og så at man må legge opp spillet litt etter det mannskap man har. Men da synes jeg du trekker deg selv veldig ned. Altså, jeg husker at du løper fra en fyr som en midtstopper som fikk strekk. Ja. Nei. Det er den eneste midtstopper jeg har løpt hjem med, så det var veldig positivt at han spilte på det. Jeg måtte bare dra inn for å få inn litt humor her. Det er fint vær hos deg, Ole. Det er det. Nå er jeg ferdig med siste nattevakt, så nå er det beachen som gjelder snart. Altså. Det er det. Det er helt nydelig vær. Ja. Da må det ikke bli så mye moro på beachen at du ikke klarer å være med på sendingen i morgen. Ja, jeg klarer det nå. Jeg lover. Ja. I promise. Det er vel stort sett det som vi har å nevne. Jeg gleder meg til
til Ålesund Fredrikstad klokka 8 i kveld. Hva tror du resultatet blir der? Det er jo all norsk fotball, så vi kan jo ta det jo. Ja, jeg tror at Fredrikstad er sige, og Ålesund er et mediokert mannskap, synes jeg. Så at jeg går for 1-3. Det er det jeg har gjettet også. Jeg intervjuet for øvrig Olav Øby I går, en utrolig hyggelig gutt. Og jeg sa at jeg ville ikke si noe resultat, for da kunne henne han prøvde å ødelegge det med å score flere mål. Så da lå han godt. Jeg har også tippet 3-1. Jeg tror at Ålesund kommer til å kunne score, men det disse andre omgangene våre til Fredrikstad. De kommer alltid tilbake. De sterke og nå det med flytsona også, så at da går det litt av seg selv. Så vi holder tummene og går for igjen. Og så bare sånn kjapt, Sandefjord skal møte Molde I dag. Det burde bli en grei Molde-seier, eller? Ja, det tror jeg. Jeg lærte at Molde tappte begge mot Sandefjord I fjor, så at det tror jeg blir ganske hjemmekjørt I dag. Ja, og så har vi Kristiansund mot Odd. Kristiansund har jo startet veldig bra. Odd har ikke startet fullt så bra. Kan kanskje bli en uøvert, eller? Nei, jeg tenker 1-0 Kristiansund. De kyniske, vel? De skårer på en dødball eller noe. Ja. Og så bare tar vi sånn kjapt igjennom de siste på OBS her, så sier vi oss. Altså Grorud mot KFUM I dag, to lag som jeg tippet ganske langt ned på tabellen. Der blir det vel fort en uøvert, eller? Ja, det jeg enig med deg. Og så har du Hamkam hjemme mot Strømmen. Det blir hjemmeseier. Ja. Det tror jeg jo. Og så har du Jerv mot Bryne, et ordentlig derby. Ja, nei, jeg tenker vel, derby det vel ikke, men jeg tenker vel at jeg synes Bryne har vært offensive, gode. Så hvis Jerv veldig avhengig av kampen, så det som du sier, altså, det litt som I handball, altså tar man ut han, så Jerv mediokert, så det kan skrelle der. Men samtidig så det på Levemyr der banen fryktelig dårlig, så at, vi får se. Men jeg går faktisk for borteseg. Borteseg til Brynne, og så har vi Ranheim mot Sogndal, to lag som tippet I toppen, som begge to har kommet litt skjeft ut. Tror du Ranheim endelig får det til å løsne, eller? Jeg tror det to lag som veldig spent, som har høye skuldre, som ikke, altså man tør ikke å gå for seier, utan man veldig forsiktig, så det kan fort bli uvært, tenker jeg. Ja, altså at de er mer redde for å tape enn de har lyst til å vinne. Ja, Og så har du Sandnes Ulf mot Raufoss. Det kan bli en spennende kamp. To lag som har kommet ganske bra I gang, og også to lag som kan score mål. Jeg synes Raufoss har vært veldig positive I mange kamper jeg har sett. Da de offensivt, og de tør å spille. Men jeg tror nå at Sandnes Ulf klipper den her, så jeg tror de hakket bedre laget. Ulmsaker Kisa mot Stjørdalsblink, det jo to av de lagene jeg har tippet å havne blant de tre nederste. Der kan det jo også fort bli sånn at begge redde for å tape. Jeg tenker hvis Ulmsaker Kisa skal ha sjans å overleve Obos, så må de vinne en sånn her kamp. Åsane start, den ikke bare å gjette. Åsane på hjemmebane start har jo visst lovende tendenser, og Åsane har tre strake. Jeg går for Kling K. Det går du for? Kling K. Hjemmeseier. Hjemmeseier, ja. Det hadde vært, jeg håper jo på en uøvert, ja. Og så har du da Ålesund Fredrikstad, det har vi jo sagt, så der tror du på borteseg. Så da blir det jo fortsatt ledelse på, da vil Fredrikstad fortsatt ligge på topp, etter hva du sier. Så da satser vi på at du har rett. Ja.
Da sier jeg, jeg sier ikke god helg, for i og med at vi skal snakke sånn denne morgen. Jeg sier god lørdag. Kos deg da, Markus. Bad litt for meg også, for jeg kan ikke bade. Så ta sånn trippel salto med skru, for det pleide jeg å gjøre når jeg var yngre enn fra brygga. Men det gjør jeg enda. Deilig. Vi snakkes i morgen. Ja, det gjør vi. Ha det godt da.